Hei og velkommen til en ny episode av Merete Monologer. Jeg heter Merete Bratsberg Aa. Jeg jobber som lærer ved Kristiansund videregående skole, og i tillegg har jeg drivet mye med kurs i for eksempel kreativ skriving i kommunen jeg bor, Averøy kommune. Jeg har også hatt en del med litteraturformidling å gjøre gjennom Bjørnsonfestivalen. Og jeg lager noen filmer her nå for å gi tips som kan brukes i norsktimer blant annet, og kanskje også andre sammenhenger. Og den tingen som er dagens tema er kreativ skriving. Jeg skal gi en del sånn starthjelp til det å drive med kreativ skriving. Kreativ skriving kan jo også være en hjelp når man skal skrive andre ting, mer kanskje skal vi si, seriøse ting. Så som et grunnlag for skriving, og også som et grunnlag for lesing, vil jeg påstå, kan man gjøre disse små, enkle øvelsene, en slags sånn oppvarming. Jeg skal beskrive noen av de, og gi noen tips, og fortelle litt om hvordan jeg har gjort det. Kreativ skriving er jo ikke noen stor del av norsk i videregående. Det er jo en vanskelig måte å skrive på i forhold til vurdering. Så når jeg har jobbet med kreativ skriving, særlig i starten, så var det gjennom prosjekt som kommunen hadde. Det handlet om kreativ skriving i gruppeutveksling med andre europeiske ungdommer, hvor jeg kjørte skrivekurs for de norske og var med på utvekslinger. Vi hadde det i Norge, vi var i Latvia og vi var i Irland. Og de erfaringene som jeg hadde ifra dette her som egentlig handler om uformell læring, har jeg tatt med meg inn i skolen og hatt stor glede av det. Jeg har hatt stor glede av det, og jeg vet at mange elever har likt det godt, fordi jeg har hatt litt evaluering og vært litt spent på hva de syns. Jeg skal ikke snakke så mye om de utvekslingene jeg hadde med EU-midler, men det kan jeg jo gjøre i en annen episode. Men bare sånn at det er på en måte bakgrunnen for at jeg turte å bruke det inn i vanlig skole. Nå er jo skriving ikke bare noe som handler om norskfaget, det er jo en grunnleggende ferdighet. Og jeg tenker at det der å drive med kreativ skriving vil kanskje gjøre sånn at man blir flinkere til alle slags skriving. Både sånn stilskriving, fagskriving, ja alt. Og kanskje man også vil oppleve at det er gøy og spennende å skrive, og kanskje det er også lettere å lese og analysere, som man ofte må da, i norsk skole. Så litt av vitsen er at man skal leke litt, ta det litt gøy, men også at man skal lære noe, og at man kanskje til og med kan bruke skriving som en slags terapi hjemme for seg selv. Tenk på mange elever, altså det å være ungdom er jo ikke lett, og det å skrive og sette ord, følelser og dagdrømme og så videre, det ville jo være veldig bra hvis flere gjorde det. Den første øvelsen er en assosiasjonsøvelse. Jeg vet ikke hvor jeg fikk den fra, jeg husker det rett og slett ikke. Men det er en veldig enkel øvelse hvor jeg pleier å si til elevene, nå skal dere lære dere å assosiere, og det er veldig viktig for at den kreative evnen din skal bli bedre. Da må alle ha noe å skrive med og på. Det kan være en PC eller skrivesaker. Og så gir jeg de et stort, skriver med store bokstaver på tavla, et ord. Og så skal de da i, la oss si, 2 minutter skrive ned alt de tenker på når de hører det ordet. Og da må de ikke bare tenke sånn definisjon eller liksom, men de må bare tenke i alle retninger. Altså, og egentlig jo mer du, liksom rare assosiasjoner du gjør, jo morsommere kan det bli etterpå. Et ord som jeg har brukt er olje. Så skal elevene i 2 minutter skrive ned alt de tenker på i forbindelse med olje. Første gangen jeg hadde den øvelsen her, det var da jeg drev med Ny GIV, som kanskje flere husker, at det var et prosjekt en periode. Jeg hadde en gruppe med elever fra forskjellige linjer. Jeg vet at jeg hadde noen frisører, jeg hadde en fra kjøretøy, jeg hadde også en kokk. Og det var litt morsomt å ha som de både rent sånn faglig og ellers assosierte til ordet olje. Når de 2 minuttene har gått, og jeg også har vært med på å skrive, så tar vi en liten runde, og frivillig, da, vel å merke, kan de elevene lese opp 2-3 stikkord hver, og så går vi liksom gjennom runden. Det går også an å skrive på tavla. Man kan jo kategorisere alle disse her ordene som først kommer hulter til bulter. Noen vil jo tenke på olje som oljefond og økonomi og alt dette type sånn Nordsjøen og oljerigger og alt dette her. Man kan tenke på olje som i motorsport, man kan tenke på det som i mat eller som
ja, som en frisør bruker det. Altså dette her jo så mye. Man kan også associere videre til rikdom og Norges flaks og alt dette her. Og, eller forurensning, og det ingen grenser. Jeg pleier egentlig bare å stoppe med det at alle leser litt igjennom, og så tar vi kanskje ett nytt ord, og så går vi over til en ny øvelse. Så det egentlig mest med for å åpne opp. Et annet ord jeg brukte når jeg lærte ordet gymsal. Der har jo alle erfaringer, positive og negative kanskje. Det trenger ikke bare handle om lærer og skarpe lyder og ball som smeller i veggen. Det kan jo også være juletrefester og... Ja, jeg vet ikke hva. Særlig hvis man bor på bygda, brukes jo gymsalen til det meste. Konsert, kanskje. Når man har gjort den assosiasjonsøvelsen, så kan man jo gå videre til noe som vi har brukt litt mer tid på, som er en øvelse som jeg fikk på en kopi fra venninna mi Ingrid for mange år siden. Jeg husker ikke hvilken bok hun hadde det fra, men det var en kort beskrivelse av å skrive ned hva man husker. Og da når jeg introduserer denne øvelsen, så pleier jeg å si nå skal dere skrive sammenhengende i 5 minutter. Og da får jeg til protester fra elever, i hvert fall noen som sier at det klarer de ikke. Og så sier jeg, tror kanskje du skal klare det, vi prøver. Oppgaven er veldig enkel. Du skal skrive ned noe du husker. Og det kan være noe fra i stad, fra forrige friminutt, eller i går, eller i fjor, eller en ferietur du var på, eller det kan være fra så langt tilbake du bare husker. Da begynner du med å skrive «jeg husker», og så beskriver du et minne. Kan du gjerne tenke litt sånn ulike sanser, for eksempel. Og når du ikke husker noe mer om det, så kan du skrive om noe annet. Og så vil man jo gjerne, når man skriver om en ting, begynne å tenke på en annen ting. Så kan det være litt spennende å følge assosiasjonene. Men da sier jeg til elevene at det er ikke om å gjøre å skrive mest eller fortest, men du skal prøve å skrive jevnt, altså ikke stopp. Skru av den der indre kritikeren, og ingen skal måtte lese noe høyt. Hvis man leser høyt etterpå, så er det frivillig. Dette her pleier å gå veldig bra. Jeg stiller klokka mi for 5 minutter, og vi skriver. Og når det piper, så er det ofte at elevene sier bare, oi, har det gått så lang tid? Og her er det jo egentlig bare å, kanskje elevene bare skal få ha denne teksten sin lagret. Jeg pleier å oppmuntre elevene mine, eller oppfordre dem til å lage en mappe som heter sånn skriveøvelser. Og så kan det ligge der, så kan de eventuelt ta den fram senere, hvis de trenger noe stoff til noe. Men av og til så bruker vi litt tid etterpå, litt avhengig av elevene vi. Hvor jeg spør, er det noen som har lyst til å si noe om hvor langt tilbake tid gikk dere? Hvor han havna dere sånn geografisk? Kanskje noen til og med har lyst til å lese opp litt. Det vil jo ta lang tid da, hvis det er en stor klasse. Så det der må man jo velge selv. Jeg er også alltid med når vi gjør sånne øvelser. Det synes jeg er det minste man kan forlange, at læreren også jobber litt. Av og til så har jeg med musikk, setter på et eller annet, da må jeg jo ha planlagt litt. Det kan jo være ulikt om man velger musikk som man tror elevene vet om, da vil de jo gjerne ha noen assosiasjoner allerede. Jeg synes det er mest spennende å ta noe jeg tror de ikke har hørt. Kanskje det kan være gregoriansk kirkemusikk eller filmmusikk. Et eller annet, kanskje uten tekst, fordi teksten vil ofte forstyrre litt. Men det å lytte til musikk, og så skrive ned det du ser for deg, som en sånn indre film. Noen synes det er kjempevanskelig, mens andre synes det er all right. Så vil det være med disse øvelsene at det er ikke alt som passer til alle, men man må jo gjerne prøve det da, for å vite det. Jeg har også gjort sånn at vi skriver til bilder. Det tar litt lengre tid. Da vil jeg ha elevene i en ring. Det kan være vanskelig noen ganger, store klasser og fulle rom, men rydder unna noen pulter, og så setter vi oss i en ring med skrivesaker. Så har jeg med meg bilder. Det kan jo være utklipp jeg har gjort. Jeg har en liten sånn pose liggende på jobb, med noen gamle postkort, med noe jeg har klippet ut fra, jeg vet ikke, reklame, eller fra noen blader, et eller annet sånt. Det er forskjellige ting, det forestiller veldig forskjellige ting. Og da skal elevene sitte i en ring og skrive i for eksempel 5 til 10 minutter, et eller annet, helt fri hva slags sjanger de velger, og da kan de bruke ett bilde eller flere bilder. Hvis ikke de liker noen av bildene, så kan de jo tenke et bilde de skulle ønske lå der. Det er egentlig ikke mulig å gjøre dette feil. Og så skriver vi, skriver og skriver, og når tiden er ute, så pleier jeg å gå en runde, og jeg spør om noen har lyst til å lese opp hva de skrev.
Og hvis vi gjør dette her, så er det også noen regler for det med tilbakemelding, som jeg ikke har sagt noe om hittil, da. Men altså, i det øyeblikket man sitter i en ring, og noen leser noe, og noen lytter, så er det jo mye man kan si om det å lytte, for det er jo ikke bare lett. Vi lærere lytter jo en del, men det å, for andre elever da, å skulle sitte og lytte til dem, den som leser, og komme med tilbakemelding, da er det bare lov å gi ros, ikke ris. Da, i hvert fall på et sånt første liksom, råtekst, så går det jo an å ha tilbakemelding også. Og de gangene elever tør å lese høyt, og de får tilbakemelding fra de andre elevene, så jeg ville tro at de vokser på det. Jeg synes det har vært veldig bra for min egen del, når jeg har vært med på disse øvelsene, hvor jeg liksom, de andre har sagt hva de likte ved teksten min. For det er jo sånn man ofte ikke får høre. Vi kan jo godt oppmuntre hverandre litt. Kanskje de liker noen ord du har, kanskje det er noe med språket ditt, kanskje det er noe de kjenner seg igjen, eller at det er morsomt, eller stemningsfullt, eller ja. Og da vil man kanskje få litt sånn overraskende oppdage at noen elever er veldig gode på tilbakemelding, og det er jo noe som elever bør øve mer på, og gi tilbakemelding til hverandre. Man kan også gjøre den samme øvelsen med gjenstander. Jeg har jo da en liten pose på kontoret mitt med litt forskjellige ting. Jeg gikk med en runde i huset hjemme. Jeg sitter hjemme her nå for å være på et stille sted og lage video. Da gikk jeg rundt i huset og plukket med noen Pokémon-kort, Lego-kloss, en vått, en sånn perlebilde, en innkalling til tannlegetime. Jeg legger av og til, jeg har vel en sånn kino-billett. Jeg tar noe jeg har i veska, kanskje en nøkkel, en mobil, en leppestift, en refleks eller hva som helst. I hvert fall litt forskjellige ting, legger det på gulvet, og så skal elevene skrive et eller annet, valgfri sjanger, ut fra en eller flere gjenstander. Og på samme måte lese noe opp etterpå, hvis de vil, og det må man jo vurdere hvor mye tid man vil bruke på det. Og hvis man vil, kan man jo spare på de tekstene og ta de fram igjen senere, eller bygge de ut videre. Jeg har ofte bare hatt det som sånne enkeltøvelser som vi har avsluttet, og så får de bare ligge i en mappe. Jeg har av og til gjort ting som kan være litt, jeg vet ikke hva man vil, men altså det med smak, det er jo sanser da. Jeg har hatt med, vet en gang hadde jeg med pepperkaker, det er jo etter sesongen det da. Alle fikk en pepperkake, og så skulle de spise den sakte, hvis de da ikke er allergiske eller noe sånt. Og smake litt ekstra på det, og skrive assosiasjoner til smak. Det er også veldig spennende. Eller man kan skrive assosiasjoner til lukt. Lukt kan jo være litt vanskelig å ta med, men jeg har for eksempel hatt med et stearinlys, tent stearinlyset, og så blåst det ut. Og den lukta som blir da etter stearinlyset, det minner vel mange om jul og så videre. Men i hvert fall det å bli oppmerksom på sansene våre, og hvilke assosiasjoner de vekker. Det er litt spennende. Jeg har også gjort en øvelse som krever at man har, vi i hvert fall har jo en veldig stor skole, så du kan ta klassen med på et annet sted. Da har jeg ofte gått til bygg 3, der er design og håndverk her blant annet. Der er det så mye spennende på veggen, utstilt eller, ja. Så vi setter oss ute i et sånt åpent rom, så sier jeg til elevene, nå skal dere skrive ting dere ser. Og da må de se rundt seg og notere ned bilde, lys, en trapp, noe kunst kanskje, hva som helst, en kaffeautomat for alt jeg vet. En scene. Når de har en del ord, eller det har gått en del tid, så sier jeg nå skal dere skrive ned hva dere hører. Det kan jo være latter eller skritt i trappa, det kan være noen som går i en dør, det kan være hosting eller ja, forskjellig. Og når de har en del punkter på både hva de ser og hva de hører, så går vi tilbake på klasserommet, og så sier jeg til elevene, nå skal dere skrive en liten skildring av et sted. Det må ikke nødt til å være det rommet vi var i, men dere skal bruke begrepene eller ordet. Dere kan også fylle på med mer hvis dere ser at dere trenger det. Men dere skal beskrive noe som er veldig koselig, trivelig. Og så når de har gjort det, så ber jeg de bruke de samme ordene og begrepene fra listene, og skrive noe veldig skummelt. Det kan også være litt artig å se hva slags filter man kan legge på en helt sånn vanlig liste med observasjoner. Jeg synes dette her er gøy, og elevene får jo på en måte skrive uten å ha sånn sjangerpress på seg, eller at det må være langt, eller at det må følge oppgaven. De kan skrive liksom i alle retninger, og det går egentlig ikke an å gjøre feil.
Og sånne skrivetimer bør man jo ha innimellom for å oppleve noe slags glede ved det å skrive. Og kanskje oppdage ting man liker. Men jeg synes at læreren godt kan skrive med. Det bør ikke læreren å lese opp, det handler ikke mest om læreren, men at læreren også er med i den prosessen det er å skrive. Og jeg som norsklærer, jeg bør jo skrive mye, og jeg bør ha glede av det også. Så dette her er noe jeg anbefaler alle å gjøre. Bruk litt tid innimellom på kreativ skriving, og tør å skrive selv også. Lykke til!